at der er hurtiggang til skole med. Så bliv med. Der er 1-2 kilo salater på skolen vår. Og dette er brukt til undervisning og bare til kos. Og det er dritfett. Men dette er ikke det feteste. Kom, så skal vi se. Dette er fete game room vi har på skolen. Og hver PC her koster 20.000 der. Og dette kan man bruke til og med utenfor skoletid. Ja, bli med. Se her. Den er her. Den står de og spiller med her. Dritteiba. Men det er dritkult. Yo! Den her kan til. Her kan du kjøpe mat for en god penge. This is where the magic happens. Jeg ser vi baksiden av skolen. Og her har vi noen solstoler som du kan chille på hvis det er fint vær. Og bordtennisbord og en liten scene der borte. Ja, og her har vi fotballbanen, løpebanen og volleyballbanen. Alt dette på skolen vår. Håper jeg likte videoen. Så nå kjører vi hjem.